I dag skal vi søke momskompensasjon. Da logger jeg meg inn i Styreweb. Her mitt medlemslag, Andebu Ungdomslag, som jeg i dag skal søke for. For å finne søknaden går vi opp på den blå linja, hovedmenyen i Styreweb, trykker på sentral organisasjon, og en gang til, og søknader. Her må dere opprette en ny søknad, trykke på den og velge momskompensasjon 2024. Det har jeg allerede gjort, og da vil den ligge her for dere også. Når dere oppretter den, så ligger den her, og dere kan finne den fram igjen hvis dere går ut og inn av søknaden igjen. Trykker på den, og den første siden vi kommer til, det en introduksjonsside. Her står det litt om søknaden, hvem du kan kontakte hos oss. Og det står noen betingelser. Her vil det stå oppdatert for hvert år som kommer. Og for akkurat i år så det årsregnskapet for 2023, altså fjoråret, valgt revisors godkjenning av årsregnskapet, årsmeldinga for fjoråret og protokoll fra dette årets årsmøte der det kommer fram at regnskapet godkjent. Når vi har lest det, så går vi inn på selve søknaden. Her inne ligger det en bolk først, som det står totale driftskostnader og totale driftsinntekter. Her trykker dere på endre, legger inn det beløpet som dere finner i årsregnskapet deres, og trykker på lagre. Så det noen seksjoner her. Hvis dere disponerer bygg, anlegg eller annen fast eiendom, så kan det være at dere skal fylle ut disse tre postene. Det gjelder kostnadsførte ny på ombygningskostnader, av- og nedskrivninger og drifts- og vedlikeholdskostnader som gjelder utleie av bygg, anlegg eller annen fast eiendom. Dersom dere disponerer dette og leier det ut til andre, ta kontakt med oss, så hjelper vi dere med å sette opp en utregning. Her har jeg altså satt opp utregninga for Andebu Ungdomslag. De av dere som ikke disponerer bygg, trenger ikke tenke på dette. Så det dersom dere har en omsetning på mer enn 5 millioner kroner, så skal det også føres inn tall her. Det de færreste av dere. De av dere det gjelder, ta kontakt med Frilynt, så hjelper vi dere. Så det jeg gjør, totale driftskostnader, totale driftsinntekter og lagre, og da står det her nederst, søknadsberettigede driftskostnader, 1,3 millioner. Det alle tallene dere skal føre inn. Så det fire vedlegg som dere skal laste opp. Det gjør dere her nede. Legg til fil. Og dere skal laste opp årsmøte godkjent årsregnskap, årsberetning, revisors godkjenning av årsregnskapet og referat fra årsmøte. Når dere har gjort dette, så kan dere gå opp på toppen og trykke send søknad. Hvis dere ikke har avholdt årsmøte enda i år, sånn at dere har et referat fra årsmøte, så kan dere ta kontakt med oss, så kan dere ettersende det vedlegget. Når jeg har lastet opp alle vedleggene som jeg skal, så blar jeg helt til toppen og trykker send søknad. Nå søknaden sendt inn til Frilynt, og de kan behandle den. Hvis det sånn at dere vil gå inn senere for å sjekke hva dere har skrivet i søknaden, så det sentralorganisasjon, søknader, og her ligger momskompensasjon. Den levert 22.4, og det Tale Hauan som har gjort det. Da kan hvem som helst av dere som har innlogging i deres lag gå inn og kikke på den. Se at den levert, og se hva som står i søknaden. Og til slutt, ta kontakt hvis dere lurer på noe, så hjelper vi dere. Ha det bra!